Kan du hjelpe oss med å finne Twiglet? Det skrev Essex Police på Twitter 27. juli, etter at et tyveri fant sted i Saffron Walden i England dagen i forveien. Overvåkingsvideo viser en tyv som stjeler Twiglet, som er en dachshund, etter å ha knust en terrassedør for å komme seg inn i huset. Den 16 måneder gamle hunden er tydelig misfornøyd med å bli håndtert av en fremmed. Twiglet kjemper imot det den klarer, men må gi opp kampen til slutt. BBC skriver at naboene hørte alarmen og kom til unnsetning, men da var tyven allerede borte. Etter at eieren Joe Vindis delte videoen på Facebook, spredde nyheten om Twiglet seg raskt i sosiale medier. En god samaritaner som hadde kjøpt bikkja, så videoen og mistenkte at hunden vedkommende hadde kjøpt lignet på Twiglet og tok kontakt. Det viste seg å stemme, og hunden er nå returnert til eieren. Joe Vindy forteller til BBC at hun er svært glad for at Twiglet har kommet til rette, og roser initiativet fra publikum som hjalp til med å spre videoen slik at hunden kom hjem etter veldig kort tid. Vindis sier at Twiglet har det bra etter forholdene, men er litt rystet. Essex Police har foreløpig ikke foretatt noen arrestasjoner.